Åh, dere vet den her stressende følelsen, ikke sant? Du har sånn 10-15 sekunder før en intro starter, før videoen starter, sånn. Den kan ikke bli dratt for langt ut, for da blir følgerne dine sånn, kom igjen, si noe morsomt før videoen starter, ikke sant? Og rett før videoen kommer du på at, yes, jeg kan snakke. Hallo, folkens! Hvorfor gjorde jeg den der? Det var jo veldig merkelig. Hello, kjære venner! Nå så er jeg tilbake igjen, og jeg tenkte at vi kjører på med en postvideo, fordi postvideo er veldig lenge siden, og jeg har det bare bygger seg opp, og det tar liksom aldri stopp. Jeg blir jo veldig, veldig glad for det, selvfølgelig. Jeg er tilbake igjen med vanlige videoer, og jeg håper at dette her blir bra. Jeg tenker at jeg først skal starte med det jeg fikk når jeg var på Karmøy, i Karmøy, på Åkra. Fordi det er det nyeste, og det gamle har ventet så jævlig lenge, at de som har sendt det gamle, de kan vente litt til. Jeg skal prøve å hurte opp disse videoene her, men jeg prøver jo å få det til å bli liksom balansert. Ser på kanalen. Ok, så det første jeg har lyst til å starte med er, det er mange av dere som allerede har sett den her, men jeg fikk den her av en jente som heter Julie, om jeg ikke husker feil. Men da er det en fantastisk fine, detaljerte tegningen her, og jeg synes den er så ufattelig fin, og jeg fikk den på MeToo-be, og jeg ble helt satt ut. Ja, den er så fin! Og ikke nok med det, jenta sendte meg en melding på Instagram noen timer senere, og bare, hei du, jeg er ferdig med tegning nummer to, for faen, to! Tegninger av en jente som er helt fantastisk flink. Og jeg gleder meg sikk mye til å henge det opp på veggen din. Jeg skal fjorte så kjapt som mulig. Hun har også skrevet et brev til meg på baksiden, men det er det bare jeg som skal lese. Følg henne på Instagram. Det første brevet her er fra en jente som heter Linnea, og hun skriver til Nelly. Håper du leser denne lappen. Jeg liker YouTube-kanalen din veldig godt, og det er leit at du har det vanskelig, men du hjelper andre som sliter. Du må bare stå på, du klarer dette. Det er kult at du ville komme på besøk til Åkra. Beklager for at det er så lite tekst. Jeg vet ikke helt hva jeg skal skrive. Håper du liker tegningen. Vet den ikke er så lik deg, men jeg prøvde så godt jeg kunne. Håper du liker deg her på Åkra. Håper du liker denne lappen med vennlig hilsen Linnea. Jeg digga den lappen her. Tusen takk. Hun har tegnet meg. Den var kjempefin. Hun også har tegnet blodårene i øynene. Ser det ut som jeg er en som drikker mye alkohol? Neida, jeg bare tuller. Den er kjempefin. Og du har fått med lua, og det er veldig gøy. Tusen takk, Linnea. Et annet brev her. Elsker YouTube-kanalen din. Tusen klemmer fra Anne og Serine og Alex. Og de her takka jeg også når jeg fikk den, for jeg leste den på Meetupet. Og den er kjempesøt. Tusen takk. Neste tegning og brev her er fra en jente som heter Johanne på 12 år. Jeg er glad jeg oppdaget deg på YouTube. Du er en av de beste YouTuberne. I love you. Hilsen Johanne, 12 år. Se så fin! Det er så gøy at dere tegner meg! Veggen min kommer til å bli så kul nå, ja. Så har vi en konvolutt her som det står åpne forsiktig på, for jeg kjenner at det er noe inni her. Så fint! Nydelig! Det var litt stort, men jeg kan bruke det som pynt. Kan jeg ikke det? Ja. Hei Nelly, love ya. Hei San, jeg er en 11 år, snart 12 år gammel jente. Jeg har fulgt med på og abonnert på deg siden du trynet i skogen. Du er mitt største forbilde in this crazy verden. Du har oppfordret meg til å bli en mer selvsikker kvinne. Jeg stemte forresten på deg til gullsnitten årets meningsbærer. Ha et fantastisk liv videre. Hilsen Elin B, 12 år. Heng tegningen sånn at jeg ser den. Hun tegnet også en tegning. Den åpnet, whoops. Gøy at dere har fått med dere. Jeg skal tegne de her grønne øynene, det liker jeg. Tusen takk! Neste brev her er en av disse tre knisejentene som hadde slutten på en av vloggene mine fra Karmøy. Anna. Hei, jeg elsker kanalen din. Jeg har sett på dine YouTube-videoer i snart 2 år. Nelly, du har inspirert meg til å være meg selv. Favorittvideoene mine er vloggene dine, og de beste er når du er hjemme alene. En liten fun fact, det var når vi var på vei til bilen, jeg og Ole, så gikk de etter oss. De fulgte oss da, og de fortalte at de syntes det var veldig gøy. Jeg tror det var den perioden rett før jeg flyttet til Danvik og begynte i Drammen og sånn. For da fortalte de at de syntes det var så morsomt med de vloggene der jeg gikk rundt og bare pratet masse drit. Og så husker de spesifikt at jeg hadde åpnet en ovn, og så hadde jeg fått dog på kamera, og det synes de var sinnssykt morsomt. Det er bare så rart at mennesker jeg aldri har møtt refererer til mine videoer på den måten. Det er sånn, shit, fuck, du har fått med deg alt som har skjedd de siste 2 årene av livet mitt. Det er sånn, det er litt sånn uvirkelig, men samtidig så er det veldig gøy da. Jeg er 14 år, snart 15. Jeg ble kjempeglad når jeg fikk vite at du skulle komme til Karmøy. 3 ting pluss felles. 1. Jeg elsker cola. 2. Jeg elsker McDonalds. Og 3. Aldri børster håret. Nei, det så jeg. En frøken. Instagram, Hanna Pedersen, følgende. Så hun skrev sånn nedover her da. Nydelig, elegant, latter, lekker, inspirerende, elsker. Og så har hun skrevet cola i et hjerte her. Tusen takk, Hanna. Hun hadde også tegnet en tegning her. Wow! Dere, den var så fin! Oi, nå spyttet jeg ned, sa det.
se! Se så fin! Den var kjempefin, Anna! Jeg skal henge den opp på veggen min. Ok? Ok! De synes også det var veldig gøy når jeg og Camilla pratet sånn. Ok! Ok! Ja, ok. Så, over til gavene. Det er jo ikke noe. Men jeg fikk denne boksen her også på meetupet. Jeg bare, what the heck? Jeg har tittet litt her da. Den er så søt! En is! Så var det to armbånd her som jeg synes var så kule. Jeg hater å kneppe opp sånne her, så jeg får heller gjøre det når jeg skal bruke de. Kjempefine! Ok, det var et brev her. Jeg tar og leser det først. Oi, det var mange lapper oppi her! På den første lille lappen så står det «Lurte på om du ville følge meg på Insta». Det kan jeg gjøre. Det kan jeg prøve å få til. Jeg sier det i hver eneste video, og jeg glemmer det hver gang. Hun har tegnet meg! Nomin, det var så søt! Nydelig, elsker cola, livlig, lystig, interessant, elsker fila. Elsker cola, det er liksom den faste som ble skrevet. Kjære Nelly, først må jeg bare si at jeg elsker både deg og kanalen din. Du er bare best, og her har jeg noen små ting som jeg håper du liker. Nå har jeg noe skjuttet her litt, ok. Hvordan jeg oppdaget deg var at jeg var på YouTube of course. Engelsken er på plass. Klokka etter 12 ser vi til å bli det. Og så jeg videoen under dyna 3, og jeg bare tenkte, hva søren? Men selvsagt gikk jeg inn på den, og jeg elsket den. Så da så jeg alle videoene dine, og sånn ble du min favoritt-youtuber. Det hadde vært kjempegøy hvis du kunne hatt flere meetups her på Karmøy, eller i nærheten. Hilsen Sunniva, 13 år. Nå har jeg jo sagt at jeg skal komme til Karmøy igjen snart, så vi får bare få Ole Johannes til å skaffe seg litt ferie. Så... Navnet mitt er Sunniva, jeg er 13 år. Jeg tror jeg har lest disse her i litt feil rekkefølge, men ok, det går bra. Navnet mitt er Sunniva, jeg er 13 år og bor på Sevland. Jeg har en hund, en chihuahua og en katt og en hest som er i Skudnes. Hvis du er på Karmøy når du leser dette, så er Stallfallnes en kjempefin plass å gå tur og ta bilder og filme. Håper du kommer snart igjen. Hilsen Sunniva. Elsker deg. Du er best. Nå er det ikke jeg på Karmøy når jeg leser dette her, men jeg skal huske å bo der for neste gang. Tusen hjertelig takk, Sunniva. Hvorfor sa jeg det på den måten? Det var veldig teit. Men det ligger noe mer greier oppi her, vet du. Er det her klistermerker? Eller er det tattoos? Er det tattoos? Prøver dere til å få meg til å se ut som et menneske som jeg ikke er? Nå skal jeg bli fresh. Og en rød neglelakk som passer til håret mitt. Kanskje jeg kan begynne å bruke den som sånn der, når jeg begynner å få ettervekst. Så kan jeg sånn... Nei, jeg skal ikke gjøre det. Ikke gjør det. Tusen hjertelig takk, Sunniva. Nå har jeg også sølt neglelakk i hele hånda mi, så det var jo en nydelig. Og det var en ting til! Yes, jeg elsker gaver. Å, for den snapper av crushen mitt, jeg må bare åpne. La oss åpne gave, la oss åpne gave. Et lys! Det er en duftlys også! Å fy faen, det er godt. Mulberry. Å, jeg fikk nesten lyst til å spise det. Jeg skal ikke gjøre det, men fy faen. Tusen takk! Thank you very much. Siste gaven fra Karmøy er et brev her. Nelly, jeg heter Emilie. Elsker YouTube-kanalen din. Jeg har sett på kanalen siden noe med 100 abonnenter. Du har vokst fort, og det skjønner jeg godt. Gleder meg til meetup i parken. Du har endret meg. Jeg har endret deg. Det vil jeg jo ikke gjøre da. Men jeg håper jeg inspirert deg. Jeg vil jo ikke endre noen. Det vil jeg jo ikke. Jeg vil... Ja. Tusen hjertelig takk. Og så ligger den oppe her. Åh, det lå en ting til. What is this? What is this? What is this? What is this? Nei, kunne ikke spise. Kan noen fortelle meg hva dette er? Hva er dette her? Very cute. Tusen takk! Tusen takk! Merker jeg har mye energi nå. Så dere, tenkte jeg at jeg skulle ta opp en av tre poser her med gammel post. Ok, Mia, det er ikke så jævla gammelt. Jeg bare håper ikke dere har skrevet dato på det, fordi da blir jeg veldig flau. Burde åpnes i en video. Then we do that. Du har vært mitt idol i nå 3 år. Du viser at jenter ikke trenger å pynte seg for å være fine. Takk for det. Glad i deg. Er ikke flink til å tegne. Det var jo voldsom. Åh, hun har tegnet logoen min. Nei, mamma, så var ikke den søde, oh my god. Ok, are we ready for the next one? Åh, fy faen, hva er dette her? Åh, this is one sassy motherfucker. Åh, det gikk kult, tusen takk. Til Nelly, jeg må bare si at jeg elsker deg, og jeg stoler sykt
på deg. Du kommer til å oppnå masse på YouTube og i livet utenfor YouTube. Håper du har det bra og at du trives i den nye leiligheten. Du er en fantastisk fin, morsom, talentfull, perfekt, rar person. Jeg heier på deg, du er forbildet mitt, og det kommer du alltid til å være. Ja, jeg vil gjerne fortelle litt om meg selv, og hvis det går fint, selvfølgelig går det fint. Jeg vil jo gjerne bli kjent med dere da. Jeg heter... Åh, det var et fint navn. Og er 12 år. Jeg har lenge blitt mobbet for hudfargen min. Det er en gutt i klassen min som kaller meg kineser, neger, grilla, kylling. Åh, herregud, what the fuck? Det er jo helt absurd. Han kaller meg en bæsj og sier at han skal behandle meg som en bæsj. Jeg har hatt en god guttevenn, men nå har han begynt å være med han som mobber meg. Ble han påvirket av han? Han snakker ikke med meg lenger, og han har på en måte blitt annerledes. Jeg har mange ganger vært hjemme og hylgrina på grunn av han. Men nok om meg. Jeg elsker deg, Nelly, og jeg hadde blitt glad hvis vi kunne snakke litt på telefonen. Ok, så fikk jeg telefonnummeret hennes. Håper jeg kan få møtt deg en gang. Håper du forstod hva jeg har skrevet, og at du likte gavene. Store, gode klemmer. Dette ble et veldig personlig brev, men du er den eneste jeg har sagt det til, fordi jeg tør ikke si det til noen andre. Tusen hjertelig takk for det at du vil si dette til meg, og jeg vil bare fortelle deg at dessverre så kommer man over mennesker som man lærer av. Sånn som Camilla har sagt til meg mange ganger når jeg har blitt stamped in the heart, så sier hun at det er en grunn til at de menneskene finnes i livet ditt, og de kalles for sandpapir. De former deg til en mye bedre person, og en person som blir sterkere og mer motiverende, og en som skjønner dere hva jeg mener. Det finnes dessverre sånne mennesker, og man kommer til å bli skuffet mange ganger i livet. Det er sånn det funker. Man vet aldri hvem man kan stole på. Men tusen takk for at du forteller meg dette her. Det setter jeg veldig stor pris på. And then we open our gifts. Cozy socks. De var så minke. Det er kjent jeg kjøpt på BikBok. Dere må ikke bruke penger på meg. Og en nøkkelring med en delfin på. Den var kjempefin når du laget den selv. Et lite rødt hjerte. Noen armbånd. Borrelås armbånd. Fancy. Denne har jeg laget selv. Men du, hvis dette er noe som du har laget til deg selv for veldig lenge siden, så er jo dette her noe du selv burde ha, da. Men herregud, jeg setter jo kjempestort pris på at du vil gi meg en sånn eiendel, men dere har mer nytte av sånne personlige ting enn det jeg har. Jeg setter veldig stor pris på at du vil gi meg den, da. Tusen takk. Notes. Nei, kødder du? Notatblokk. Jeg trenger faktisk det. Jeg har ingen notatblokker. Wow! Det var så generøst av deg. Tusen hjertelig takk. Det var videoen, folkens. Jeg beklager at den ble litt kort, men klokka er mye, og hvordan vil du ringe meg, så tenker jeg at nå vil jeg gå. Men tusen hjertelig takk for at dere så på denne videoen her, og tusen hjertelig takk for meetup på Karmøy. Det var helt fantastisk gøy, og jeg fikk treffe så mange av dere, og dere er så motiverte, og dere er så ekstremister, kan man kalle dere det. Men tusen hjertelig takk for alle ting jeg har fått. Jeg blir så glad. Nå skal jeg kose meg med de nye bamsene mine her, og de nye sokkene mine. Jeg skal henge opp tegningene mine på veggen. Det blir bra. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du likte den, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!